I dag fortsetter Jesus samtale mellom kyndige og folkets eldste. Han prøver å forklare dem hva er galt i deres tenkemåte. Jesus sier om vinmarken en gang til. Det var en gang en godseier som plantet en vinhave, satte opp et gjerde omkring den, gravde en vinpesje i den og bygget et vakttårn. Så forpaktet han den bort til noen vindyrkere og reiste utenlands. Da det led mot frukttiden, sendte han sine tjenere til dem for å hente sin del av frukten. Men istedenfor gikk forpakterne løs på tjenerne. En slo de, en annen drepte de, en tredje steinte de. Han sendte da ut andre og flere en første gang, men de gjorde likeens med dem. Til sist sendte han dem sin sønn, idet han tenkte, min sønn vil de i alle fall ha respekt for. Men da forpakterne så han komme, sa de til hverandre, der har vi arvingen. Kom, så slår vi ham i hjel, og arven blir vår. Dermed tok de fatt i ham, kastet ham ut av vindhaven og slo ham i hjel. Men når vindhavens eier kommer, hva gjør han da med disse forpakterne? De svarte, onde er de, og en ond død skal han la dem lide. Og dernest skal han la andre forpakte vindhaven, slike som gir ham frukten i rette tid. Da sier Jesus til dem, har dere aldri lest i Skriften? Den stein som byggmesterne vraket, den er blitt husets hjørnestein. Ved Herren er dette skjedd, et under er det for oss å se. Og derfor sier jeg dere at Guds rike skal bli tatt fra dere og gitt til et folk hvor det får bare frukt. Som ofte er Jesu lignelse en slags allegori til en åndelig virkelighet. Guds eier er Gud, og vindhavet symboliserer Guds åpenbaring. De som drepte tjenere er alle de som ikke godtok Guds budskap, selv om de har fått alt hva de trengte for å tro.
Gud har sendt sitt budskap til folk, først gjennom profetene, og etterpå gjennom sin sønn. De fleste av lovkyndige, folkets eldste og farisere godtok de ikke. De godtok hverken profetene i begynnelsen eller på eller Jesu på slutten. De gjorde akkurat det samme som tjenerne i dagens lignelse. En slo de, en annen drepte de, en tredje steinet de. Og da Guds eier sendte sin sønn, drepte de ham. Det samme gjorde de med Jesus. De trodde at de ikke trenger ham, at han ikke passer til deres verdens visjon. Stakkars de. De? Kanskje vi også? Kanskje jeg også? Er det sikkert at det gjelder bare dem fra Bibelen? Er det kanskje slik at Jesus ikke passer til moderne verden heller? At han forstyrrer mange av oss? Noen syns at Jesus tar fra dem friheten deres. Noen glemmer at Jesus er frihetens kilde, at Jesus er et luft som man kan puste med, at Jesus er et lys som opplyser livets mørke, at Jesus er en vei til det beste livets mål. Men det er bare hans tilbud, hans gaver, nåder. Hans bud er aldri obligatoriske. Hvorfor? Fordi kjærlighet er aldri obligatorisk. Jeg elsker ikke fordi jeg må. Jeg elsker bare fordi jeg vil. Og hva skal Jesus gjøre hvis jeg ikke vil akseptere ham? Og derfor sier jeg dere at Guds rike skal bli tatt fra dere og gitt til et folk hvor det får bare frukt. Herre Jesus, la meg aldri kaste bort kjærligheten din.